Ja, du trygt I havn. Hva heter du? Jeg heter Silja. Jeg risser. Vi rister vi også. Det vi også, ja. Wow. Silja, det der var stemme. Takk. Ja, det som digga, en ting det du kan gjøre opp I høyden, men det at du så stødig ned I det mørkelige også. At du har det spennet, det likte jeg veldig godt. Og du klarte å holde igjen der du skulle, og du trøkket på der du skulle, og så tok det helt av der du skulle. Og så viser du kontroll. Og det veldig viktig, for det noe som veldig mange sliter med å på en måte finne ut av. Så for meg så høres det ut som at du har lyst til å ha formidling, du har lyst til å gi mye, men du også glad I de store produksjonene. Da har du valget. Vil du sitte med kassegitaren alene, eller vil du gjøre de store tingene med meg? Oh my god. Så det jo noe I det små også, da, ikke sant? Jeg tenker at... Men det veldig begrenset, da. Martin! What? Det der magien ligger, da har du ingenting å gjemme deg bak. Det når du lesser på med masse greier og produksjoner. Kjempelett å skjule seg. Nei, men det helt feil. Men du aldri ditt kassegitaren. Aldri ditt kassegitaren. Å, fy faen, altså. Ja, bare bort hit, så kan du følge litt bedre på det. Hei. Hei. Martin eller Lene, og så valget ditt.